President, statsministeren har i media åpnet for å forhandle med Kristelig Folkeparti om abortloven paragraf 2, tredje ledd, bokstav C. Statsministeren har i intervjuer gitt inntrykk av at dette er mulig uten noen form for innskrenking av kvinners rettigheter, og i media verserer det lekkasjer om ulike modeller for endring som visstnok skal være til diskusjon i statsministeren sitt parti. Stemmer det at det er aktuelt for regjeringen å gjøre endringer i abortloven paragraf 2, tredje ledd, bokstav C? Statsminister Erna Solberg. Solberg. President. Regjeringen har ikke et arbeid på gang for å endre dagens abortlov. Den politiske diskusjonen på dette området handler om eventuelle regjeringsforhandlinger. Så når undertegnede møter i spørretimen, møter jeg som statsminister for dagens regjering. Da møter jeg, i tråd med tradisjonen, for å svare på spørsmål om regjeringens politikk og saksbehandling. Stortingets spørsmålsinstitutt er ikke til for å stille spørsmål om partienes programbehandling eller forhandlinger mellom partier. Men siden både dette og de påfølgende spørsmålene ikke dreier seg om regjeringspolitikk, så kunne jeg altså avvist å svare. Det samme gjelder for andre statsråder som har bestilt spørsmål om den samme problemstillingen. Den politiske diskusjonen som går mellom partiene på dette området, må partiene svare på, slik som det også er vanlig med partienes programarbeid. Spørsmål knyttet til en eventuell ny plattform kan regjeringen svare på når den er ferdig, og den er grunnlaget for en regjeringspolitikk. Så med disse forbeholdene, president, så la meg likevel da, til tross for at jeg ikke er her som Høyres leder, men som landets statsminister, svare på spørsmål som Høyres leder. I den politiske debatten som har gått mellom partiene de siste ukene, har jeg åpnet opp for forhandlinger om to områder i abortloven i eventuelle forhandlinger med Kristelig Folkeparti. Det ene er fosterreduksjon, og den delen som oppleves som et diskriminerende element i paragraf 2c i abortloven. Å endre paragraf 2c er ikke Høyres politikk, selv om vi har ulike meninger om dette i vårt parti. Vi er derimot åpne for å forhandle om utformingen av denne bestemmelsen under noen klare forutsetninger. At kvinners rettigheter ikke skal svekkes, at det skal legge større vekt på kvinners og familiens vurdering av egen livssituasjon hvis de får ansvar for et barn med ekstra utfordringer, og at kvinners helse fortsatt skal få ta abort i de tilfellene fosteret ikke er levedyktig. Derfor vil nok dette, slik som jeg ga uttrykk for i debatten 1. november, betyr at i praksis vil kvinner som søker abort etter 12. uke i like stor grad som i dag få innvilget abort i fremtiden. Høyre har ingen ferdige løsninger. Men vi har altså åpnet for å forhandle om dette temaene under de klare premissene som jeg nå har understreket. Forhandlingen om dette vil gå mellom fire partier. Dersom KrF får gjennomslag i eventuelle regjeringsforhandlinger, vil det måtte iverksettes et lovarbeid på vanlig måte, og Stortinget vil da få rikelig anledning til å debattere saken og gå inn i alle sider av endringene. Lysbakken. President, på lørdag så kommer tusener av mennesker til å gå i gatene mange steder rundt om i Norge, og sterke følelser er satt i sving. Jeg tror at mange føler at måten debatten føres på påfører skyld og skam, gjør vanlige kvinner og familier sine valg til uttrykk for et kaldt sorteringssamfunn, og det er urettferdig og urimelig, president. Det er ikke urimelig at disse spørsmålene tas opp i Stortinget, for det er statsministeren som har startet denne debatten, og ikke fordi den trengtes i det norske samfunnet nå, men fordi Erna Solberg trengte den for å beholde sin posisjon. Da er det også rimelig at spørsmål stilles om regjeringens syn, dagens regjering sitt syn, og hva regjeringen gjør. Og derfor ønsker jeg svar på, president, hvis det som det skal forhandles om er fjerning eller omskriving av 2C, kombinert med større vektlegging av hensyn til kvinnens situasjon. Forstår statsministeren at dette mange opplever som en
reell innskrenking av retten til abort, fordi det vil medføre en ekstra belastning for abortsøkende kvinner. Statsminister Solberg. President, på bakgrunn av det representanten nå sier om at man ikke er unaturlig å få høre hva dagens regjeringssyn er, så er dagens regjeringssyn helt klart. Vi ønsker ikke å gjøre endringer i abortloven. Det er det som ligger til grunn for den regjeringen som eksisterer i dag. Det er det den regjeringen jeg som statsminister er her for i spørretimen faktisk står for. Så i så måte så er altså dette spørsmålstillingen spørsmål om mulige fremtidige forhandlinger, mulige resultater og mulige saker som kan komme etter et resultat. Det er helt i tråd med vanlig praksis at det er faktisk ikke statsministeren i Stortinget som svarer på. Når jeg har valgt å gjøre det, så er det nå, så er det som Høyres leder. Men jeg må også si at det betyr at representantene som i dag stiller spørsmål om disse sakene, mener at for fremtiden så er Stortingets spørreinstitutt til stede for at vi kan spørre om forhandlinger som pågår fra en hvilken som helst regjering, programbehandling og saker som systematisk alle statsministre før meg alltid har avvist å svare på. Lysbakken. Jeg tror statsministeren forstår at hun har skapt en spesiell situasjon. Det er nok derfor hun også har gått til det skrittet å møte. Det skal hun ha honnør for. Men jeg tror hun gjør klokt i å se at den politiske situasjonen krever det. Derfor var det klokt og nødvendig. Kjell Magne Bondevik, Kristin Ravnanger, en rekke andre KrF-ere som var med i Bondevik II-regjeringen, har uttalt til media nylig at endringer av paragraf 2c ikke ble fremmet den gangen. Ikke bare fordi det ikke var flertall, men fordi det utløste så mange etiske dilemma. Kjell Magne Bondevik sa til NRK 3. november at citat, «det viste seg i arbeidet med den at det ble veldig komplisert, både etisk og juridisk», citat, slutt. Er det ikke veldig spesielt at en statsminister fra Høyre har mindre betenkeligheter med å endre abortloven enn en statsminister fra KrF? Statsminister Solberg. President, jeg er satt i Bondevik II-regjeringen. Jeg har aldri opplevd at ikke en statsminister fra Kristelig Folkeparti har ønsket å endre paragraf 2c. Det er det partiet som har dette sterkest fundert i sine prinsipper og sitt grunnlag. Så å hevde at jeg skulle ha mer vilje til å gjøre dette enn en statsminister fra Kristelig Folkeparti har det, det er ikke riktig. Jeg satt også i den regjeringen hvor konklusjonen var at selv om vi hadde forhandlet frem et resultat mellom Kristelig Folkeparti, Venstre og Høyre om at vi skulle gjøre endringer i 2C, så var det ikke flertall på Stortinget, derfor unnlot man å fremme det. Men det er helt riktig at det er noen etiske og viktige spørsmål rundt dette. Og det er også derfor vi har noen veldig klare betingelser fra Høyres side på hva vi må gjøre av andre endringer som ikke skal svekke kvinners rettigheter, som skal bidra til å styrke familiens opplevelse, og at det derfor må ses i sammenheng de tingene vi har satt seg over for innskrankinger rundt dette. Men påstanden om at Kristelig Folkeparti sine statsminister ikke vil et endre 2C, tror jeg Kristelig Folkeparti vil føre veldig oppsiktsvekkende.